vekter vatt I dyrfrysen. Vi har begynt å tenke på å lage en ny platt nå. Dette the first footage from the new Black Devil album. Med Lars hjemme hos meg på kjøkkenet mitt og mekker låter. Og vi får drikke sprit da, som man alltid gjør når man mekker og driver med kunst og sånn. Bare en liten tynnen liksom for å ta den verste... Sånn når... Når Egil og Aslag ikke med, når vi har Lars forholdet på litt egen hånd, da, vet du, ja. Da koser vi oss. Når de voksne ikke her, så... og her har vi spredt diverse tekstforslag utover, da, vet du, så, som vi driver jobb med, da, det kjempebra tekster stort sett, alt sammen. Dette her bytt kjøkkenklut oftere, drastiske miljøtiltak I 12. time, og så det skulpturpark på Ekeberg, og så det... Slaver av humoren, sytende ballade om at folk syter og lager ny ballade og åpne brev til professor Jon Bing I forbindelse med vedtak om opprettelsen av et datalagringsdirektiv. Og vi har en infotekst om FAFO. Hva det du driver med? Nei, nå gjør jeg noen små gitarpålegg. Og dette pleier du å gjøre, eller? Nei, dette har jeg aldri gjort før, men man må jo prøve alt for å få bra, bra resultat. Hvordan synes du det går har gått så langt. Det var veldig bra, synes jeg. Så må vi fortsette litt til nå, så vi I mål, tror jeg. Nå holder vi på med vokalpålegg. Derfor synger jeg en sår og sitende ballade om at folk sitter og lager for mye ballade. Hva driver du med da? Nei, da tar jeg deg litt piano. Nei, hva altså? Kan du si? Nei, du skal filme den. Du skal ikke filme meg. Du skal ikke gjøre det så slatt. Det rått, jeg ser ikke vatten. Som frater. Jeg bare... Hører jo vatten frater, ja. Juli, første dag av innspillingen av ny Black Devil-platte. Jeg skal begynne alene, for jeg har ikke tid til noe annet enn å råke hardt. Så sånn det med den saken. Ja, jeg har ikke kommet så veldig godt I gang enda. Jeg har I hvert fall kommet med opp av senga. Nå sitter jeg på dass I tredje etasje over studio. Jeg har sånn hemmelig god dritedass her, som ikke de andre gutta vet om. De går og bæsjer I fæl dass ute ved porten. Så dette min sånn hemmelige oase. Skal jeg bli ferdig her, så skal vi gå ned I studio. Ha det. Ja. Da har jeg kommet frem til studio. Det som skal skje her jo litt spesielt, siden Lars, Egil og Aslak på ferie, så må jeg både spille inn og spille trommer alene. Så da skal jeg prøve noe helt nytt. Jeg skal sette opp trommene I kontrollrommet, sånn at jeg kan sitte her og spille inn på gulvet her, mens jeg samtidig bare kan snu meg rundt og ordne med noen innspillingsting bak meg. Så det blir første gang vi prøver det, så det blir spennende å se hvordan det går. Da jeg ferdig rigget, blitt fint. Holdt på noen timer og skrudd lyd, låter fett som fan. Så da det bare å sette I gang. I går fikk spitt inn første låta, en veldig fin låt som Aslag har lagt, som heter Romsøppel.
Jeg lurer på hva Aslak driver med akkurat nå. Akkurat nå så driver jeg og ordner med noe... Og jobbe med noe siste flikking på romsøppel, så... Så står vi med, nå skal jeg lage plate.